Velkommen til en veldig spesiell episode om noe som står hjertet mitt utrolig nært. Jeg kommer til å dykke litt dypere enn det jeg pleier å gjøre i episoden her i dag, fordi det her er noe som betyr noe. Det er noe jeg har lyst til å dele med dere i lang tid, men ikke helt visst hvordan jeg skal få ut essensen av, eller hvordan jeg skal håndtere, for å være helt ærlig. Og det handler rett og slett om noe så stort og lite som livet. Hva er det som skal til for å faktisk glede seg over det livet vi har? Hva er det som kan gjøre deg glad? Fordi det er veldig mange rundt her som faktisk ikke er det. Veldig mange som går rundt i et liv de er lei av. Noe som virker meningsløst, håpløst. Men jeg har bare lyst til å formidle det at det finnes håp. Det finnes noe annet der ute. Det finnes noe som passer for deg. Det er faktisk mulig å leve et liv i glede, rett og slett. Hva er det du er takknemlig for? Hva er det du koser deg med hver eneste dag? Hva er det du gjerne kunne gjort mer av? Dette er noen viktige spørsmål som man kanskje ikke tenker så mye over. Ofte så går bare hverdagen rundt og rundt. Man går på jobb. Er jobben egentlig noe du faktisk trives med? Kanskje ikke. Kanskje du bare gjør det, vet ikke helt hvorfor du endte opp der. Men jeg har lyst til å encourage deg til akkurat det i dag, og tenke litt over det. Hvorfor befinner du deg på det stedet du gjør akkurat i dag? Hvorfor går du frem og tilbake til samme jobben, dag ut og dag inn? Kommer du hjem med mer energi? Gleder du deg til jobb? Hva er det som driver deg? Hva er målet ditt? Er det noe lys i enden av tunnelen her? Nå jobber jeg som entreprenør selv. Jeg er opptatt av det å skape mitt eget liv. Og det er ikke sånn at det er noen dans på roser heller. Det er utrolig mange fordeler og ulemper med å jobbe for seg selv, og det å jobbe for andre. Men jeg har lyst til å i hvert fall minne deg på det. Hva er det du faktisk gleder deg over? Hva er det du ville følt deg betydningsfull ved å gjøre? Det finnes jobber som lærere, barnehagelærere, selvfølgelig sykepleiere, leger, alt det her, og det er mennesker som virkelig trengs. Samfunnet trenger deg så inderlig mye, men bare kjenn på det, at det faktisk det er noe du brenner for også. Fordi like mye som vi trenger deg, så trenger vi deg også i god behold. Og det er det bare du som faktisk kan styre helt selv. Hvis du ser for deg at du skal bygge ditt drømmeliv da, igjen, det kan være et liv av rammer. Jeg ser den utrolig godt om det er en arbeidsplass som du bare elsker å være på. Det er noe kontrollert der, trygt og godt, noe å komme til og dra fra. Du vet at lønningene kommer, du vet at du gjør noe betydningsfullt, du føler deg stolt. Da er det her akkurat der du skal være. Det er riktig for deg. Det kan også hende at du føler at det her er ikke noe som du bygger for deg selv. Du ønsker å bygge opp noe annet, du har en annen passion på innsiden. Og jeg brenner jo veldig for det, at det er en grunn til at vi alle er forskjellige. Alle har forskjellige ting å bidra med til det samfunnet her. Og hvis du finner den ene gaven i deg selv, da kan du komme veldig langt. Det kan potensielt være inngangen, nøkkelen til ditt drømmeliv. Men det krever innsats. Det krever tid og innsats og slit, og mest sannsynlig mange flere timer enn 8-4. Man hører jo ofte det at man gjerne vil være entreprenør for å slippe unna 9-5 og sånn her. Men mest sannsynlig kommer du til å jobbe mye mer enn det. Så det bør ikke være hovedmotivasjonen. Jeg vil alltid si at det viktigste er å gjøre noe du brenner for. Så kartlegg det her for deg selv i dag. Hva er det som hadde fått deg til å bare elske hver eneste dag? Fordi det er faktisk ikke sikkert at du våkner opp i morgen. Nå går vi litt inn i skyggesiden av det her, men livet er skjørt. Det er utrolig skjørt. Det kan hende du får en skade, det kan hende at noe endrer seg, som gjør at den helsen du har i dag, den tilstanden du lever i, leiligheten din, bosituasjonen, vennene dine, det kan hende at absolutt alt kommer til å endre seg. I aller verste fall, så er det ikke noen morgendag i det hele tatt. Og derfor har jeg så lyst til å bare oppmuntre til å ta alt det livet har å by på akkurat i dag. Fordi
Du vet ikke. Du vet aldri hvor mye tid du har. Sånn som jeg har hørt et par ganger på foredrag her. En dag så skal vi alle dø. Det er kanskje en fiktiv tanke, men den dagen så kommer den personen du er, til å møte den personen du kunne ha blitt. Jeg vil at du skal tenke litt over det. Hvem er den personen? Hvis du hadde tatt alle valgene for deg selv, for å faktisk bygge det livet du ønsket deg, hvilken person er det du kunne møtt? Og hva er differansen mellom der du faktisk er i dag, og den personen? Hvilket liv ville du levd? Kommer du faktisk til å hige etter det her, eller kommer du til å være skuffet over deg selv? Og det er kanskje brutalt, selvfølgelig, når man har døden på en måte som parameter, så er ting brutalt. Men det er også da man kanskje kan være aller mest ærlig. Og for min del så er det gjerne der jeg blir aller mest takknemlig. Fordi hvis jeg vet at det er en option, så blir ting utrolig mye mer meningsfullt. En annen ligning er det med å se livet ditt som et galleri. Si din siste dag, så går du inn i museet for livet ditt. Hadde du likt det? Hadde det vært innholdsrikt og fullt av budskap? Eller hadde det vært ganske tomt og trist? Jeg ser ofte på bilder og videoer fra gammelt av, i fjor, forrige måned, forrige uke, whatever. Men det gjør meg glad. Det gjør meg utrolig glad å se alle de minnene jeg har skapt, alt det livet som er trygt ut av den appelsinen her, kan du si. Og det er noe jeg unner alle. Rett og slett det å bare ta hver eneste dag og gjøre det beste ut av den. Hvis du går hver dag til og fra jobb, og går og legger deg, eller ser på serie, og kanskje du ikke har en jobb du elsker engang, da er det livet ditt som går. Det eneste livet du lever er gjennom en serie, gjennom andres liv. Og du har så utrolig mye mer. Du har ditt eget. Du har den beste serien som finnes inni deg. Så bare vær så snill og slipp den ut. Vær så snill og lev. Og nei, ikke la det gå forbi. Jeg har mistet flere av de fineste menneskene jeg vet om. De aller vakreste menneskene som jeg har fått gleden av å bli kjent med, til selvmord. Det er så jævlig vondt. Og det som kanskje smerter aller mest, det er tanken på at kanskje jeg kunne gjort noe. Kanskje jeg kunne vært der mer. Hadde jeg bare visst, så kunne jeg holdt den personen, de personene, de menneskene i hånda hele veien ut av det mørke hullet. Vis de at det finnes noe mer. For livet kan være så jævlig tøft iblant. Og du befinner deg midt i en hule som du tror er umulig å komme deg ut igjen av. Og man tenker liksom ikke at det er noen utvei, eller noe lys på andre siden, eller noe liv foran deg. Og jeg kan si det fordi jeg har vært der selv. Det her er kanskje ikke noe som jeg liksom deler så åpent lyst, men jeg har lyst til å dele det. Nettopp på grunn av akkurat det her. Fordi når du sitter i en situasjon hvor du føler at alt er håpløst, det er ingen utvei. Om det er med økonomi, om det er partneren din som har gått fra deg, kjærlighetssorg, du har gjort noe forferdelig mot noen andre, altså alt kan endres. Men det føles kanskje ikke sånn der og da. Men jeg vil anbefale å... Altså det er vanskelig å gi noen spesifikke råd, men jeg kan ta fra min egen erfaring. Og det her er sårt, og det er dypt, og ikke så veldig hyggelig. Men jeg prøvde jo. Prøvde å ta livet mitt, rett og slett. Og heldigvis så fikk jeg en ekstra mulighet. Det for meg har... Det for meg har gjort meg takknemlig. Rett og slett har gjort meg takknemlig over livet. Over at hver eneste dag er en dag på overtid. Og det å vite at du faktisk ikke skulle hatt de menneskene her. Du skulle ikke hatt de opplevelsene du lever i dag. Du skulle ikke blitt kjent med dansen, med
landene, eventyrene som du har fått med på din vei. Det gjør at for hver eneste dag jeg er heldig å leve videre, så er jeg bare så ekstremt takknemlig for at jeg fikk den ekstra sjansen. Og ja, jeg vet ikke hvor lenge det kommer til å vare, men hver eneste dag er en dag på overtid. Og hvis jeg bare kunne hatt muligheten til å formidle det til de som har gått bort, som har valgt å forlate verden her, men i hvert fall de som kanskje sitter på gjerdet og tenker på det nå. Om det bare er ett menneske som sitter der og tenker at ting er helt håpløst, så bare virkelig ønsker jeg at du ser det her. Jeg vet ikke om det kan hjelpe, men vit at det finnes noe på andre siden. Ta en check-up med deg selv. Kanskje ting er helt håpløst, men se rundt deg. Er du i riktig miljø? Kanskje, altså jeg kommer fra et lite sted. Jeg følte jo det at når alle var imot meg, på en måte der, folk fortalte meg at jeg burde ta livet mitt daglig, egentlig. Og jeg følte jo selvfølgelig at ja, det er akkurat det jeg må. Det er ikke noe mer her for meg. Verden var så liten. Jeg hadde liksom ikke noe annet håp og noen andre stemmer å følge. Og sånn kan det være i andre miljøer også. Du trenger ikke å bo midt på landet for å tro at verden er så liten. Fordi du ser det bare på en jobb. Om du jobber i noe, så blir du inni en boble. Folk snakker om hvordan dama la en ting feil på båndet på butikken. Altså, folk snakker om de minste lille små detaljer fordi man er så oppslukt i det man er. Hvis det er ditt eneste miljø, og du ikke har det bra der, eller at de er imot deg, eller whatsoever, så selvfølgelig kommer det til å prege deg. Selvfølgelig tenker du og kjenner du på at ja, men det er jo ingen håp. Det er ikke noen fremtid. Alle er imot meg. Jeg har ingen venner. Jeg har ingen hobby. Altså, du kan være midt i ingenting. Men det er mulig å snu. Det er mulig å finne et nytt miljø. Det er mulig å finne en ny hobby. Det er mulig å flytte. Det er mulig å bare se etter noe annet. Om du er i et dårlig miljø, si med rus, med folk som dømmer, baksnakker, hva enn. Ja, da er det vanskelig da. Fordi du føler kanskje det at ja, men hvis du backer ut, så har du mistet alle sammen. Hvis du gjør noe rart, så blir du baksnakket av alle sammen. Hvis du ikke har penger, så kommer du deg ikke videre i livet. Altså, det er så utrolig mange fallgruver der. Men hvis du bare snur deg rundt og ser etter det helt motsatte, fordi livet ditt er ikke skrevet i stein. Du trenger ikke å være der du er i dag, for alltid. Jim Rohn, han pleide å si det, og jeg elsker Jim Rohn, så der får du jo mange sitater. Men han sa at if you don't like where you're at right now, move. You are not a tree. Og det er så utrolig sant, fordi vi er ikke trær. Vi har seriøst så mange muligheter og så mange valg at altså hele verden er et hav av muligheter for oss. Vi kan lage oss akkurat det livet vi vil, og vi kan starte når som helst. Altså for min del så skjedde det her når jeg var 14. Jeg endret alt da. Men det er ikke sånn at ja, hele livet mitt endret seg når jeg var 14, alt bla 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 bla. Nei, selvfølgelig. Det er utrolig, altså vi får utfordringer hele veien. Med helse, med økonomi, med forhold, med andre relasjoner. Plutselig kjenner du deg ikke igjen i deg selv, eller hvor du har havnet i miljøene og sånt. Kanskje jobben er giftig for deg, altså uansett hva det er, så kommer du til å befinne deg på steder du ikke burde være. Da er det bare å, uansett hvor hardt det er, og det høres lett ut når jeg sier at det bare er, men dra opp de røttene dine og kom deg ut. Kom deg til et sted hvor du faktisk kan blomstre. For ofte så er det ikke, altså ofte så er det surroundingsene, omgivelsene, som gjør at man ikke klarer å blomstre. Så ikke vær redd for å endre dem. Livet er i konstant endring. Og om det ikke hadde vært det, så hadde det vært forbanna kjedelig. Så please, ikke vær redd for den endringen. Ikke vær redd for å ta sjansen. For å faktisk lage et bedre liv for deg selv. Hvem har du lyst til å være? Hva har du lyst til å oppnå? Hvor vil du? Hva skal til for at livet ditt går fra der du er i dag? Og forhåpentligvis så sitter du ikke der på gjerdet
og ønsker at alt skal ta slutt. Forhåpentligvis så har du det utrolig bra. Forhåpentligvis er galleriet ditt fylt med gode minner. Hvis det ikke er det, har du så mye tid på deg til å lage flere. Så aldri undervurder der du er i dag. Aldri undervurder alt det som står og venter på deg. Bak den svingen. Ut av den tunnelen du er i dag. Bare vite. Vite at det er så uendelig. Uendelig mye som står og venter på deg. Du kan klare å håve inn alt sammen. Så tro på deg selv. Så snakkes vi. Det var det jeg ville si. Ciao.